Ja, Ernst. Ja. Du har bestilt deg legetime. Ja. Fortell litt, hva ditt ærend I dag? Ja, få sjekke blodtrykket og ta noen blodprøver. Blodtrykk og blodprøver? Det vanlige. Å ja, det vanlige. Ja. Nå jeg ny her, så hva tenker du på når det gjelder det vanlige? Nei, jeg hadde jo et sånt hjerteinfarkt for et par år siden. Å ja. Så det jo etter det at... Oh ja, så du går til litt kontroller for det da? Mm. Ja. Og så får jeg spørre deg litt, hvor ofte går du til kontroll da? Nei, en gang I halvåret. Åja. Oh ja. Mm. Nå det sånn at siden jeg vikarlege, går det greit at jeg bare stiller litt spørsmål rundt og bare blir litt kjent med deg før vi går videre? Ja. Det går bra. Ja. Du, Ernst, for å oppsummere litt, så har du jo kommet her I dag for det med en helt, helt vanlig kontroll, egentlig. Mm. Ja. Og det, vi skal jo ta de vanlige blodprøvene, da. Det jo den nyreprøven og ja, rutinemessige prøver som vi kan ta, de som du pleier å ta. Mm. Blodtrykket var jo bra. Ja. Ja, og jeg forstår det som at altså, hjertet virket greit. Ja. Jeg synes det virker veldig stabilt, det. Mm. Mm. Så det var vel det som var tema I dag, så. Ja. Mm. Jeg må jo ha de sovemedisinene da. Sovemedisiner? Ja. Ja, du tenker på... Skal vi bare se litt, bruker du det? Ja, mm. Jeg bruker det. Ja, jeg ser du bruker... Det det som heter Imovan, det. Mm. Du bruker det fast. Ja. Ja. Men det vel, for I dag vel det greit. Og, ja, det jo flere der da. Sibril og flere. Ja, Sibril, ja. Mm, ja. Ja. Og så skal jeg jo være borte I to uker og besøke sønnen min, så jeg må jo ha... Så jeg kan gjennomføre den turen da. Ja, jeg skjønner. Sibril og Imovan. Og det står, ja, det står en operagin fort der, og bruker du det ja? Ja, bruker litt, ja. Ja, ja. Nei, men vi får skrive ut 200 denne gangen da, av både Sobril og Paragin Forte. Ja. Jeg skal sette endre med det. Så da skulle det være I orden, ja. Så ja, det kjempebra. Så det... Sovemedisin da, for 2 måneder. Ja. Ålreit, men da tror jeg vi har fått ordnet med resepter og greier. Så da får du ha... Ja, du får ha god tur til sønnen din. Takk for det. Takk og så jeg forstår jeg som at du pleier å komme hvert halvår, det passer jo fint. Ja. Da kommer igjen... Om et halvt års tid? Ja, jeg kan jo ringe når jeg trenger ny resept, og så ordner vi det. Ja, ja det kan du, ja. Ja. Det vel det greieste. Mm. Ja. Ja. Fint det. Takk skal du ha. Ha det da. Ha det.